Altså, tror jeg at Manchester United vinner over Liverpool I helgens fotballkamp? Det kan jeg svare ja eller nei på, og jeg kan ha gode grunner til det. Og jeg kan ta feil, jeg kan ha rett. Bare for å markere den dimensjonen. Så vil jeg også si at det en kategori spørsmål om tro, som går på for eksempel, tror jeg at, ja, at det et liv etter dette? Tror jeg at for eksempel jeg har en sjel som overlever døden? Det også en dimensjon av våre trosforestillinger. Tror jeg at det står en guddommelig skaperakt bak universet? Jeg tror I alle fall at universet startet med The Big Bang for 13-14 milliarder år siden. For det, siden det basert også på vitenskap. Men hva var The Big Bang? Altså, kan man omtale The Big Bang som alletings begynnelse? Eller kan The Big Bang være dreit som en faktisk streng, rigid kontinuitet fra en tilstand til en annen? Altså, teorien om Big Bang og det ekspanderende univers løser jo ikke egentlig noen endelige spørsmål. Fordi hva var så I Big Bang? Og der står jeg selv helt uten noen godt svar. Så vil jeg faktisk I en særstilling skille ut dette spørsmålet om tro til troen på åpenbaringer av overnaturlige krefter. Altså menneskene har jo til alle tider hatt et sett av forestillinger om overnaturlige vesener. Engler eller alder eller troll eller en høygud, ikke sant, som har åpenbart seg for, erklært seg for menneskene. Og for meg det en egen dimensjon av hva dette med tro Og selv har jeg nok tro på veldig mye rart, men kanskje stille meg spørsmålet om det kanskje aldri har skjedd. Jeg bare kaster det frem som en ball. Kanskje har det aldri skjedd at noen slike overnaturlige vesener har åpenbart seg for noen mennesker eller noen folk, simpelthen av den aller enkleste grunnen, nemlig at de ikke finnes. Det kan vi studere. Så det vite. Vite, det også et problematisk begrep, fordi for eksempel, jeg overbevist om at altså, Darwins utviklingslære dekkende. Men det jo en teori. Altså, man stryker til grunnfag I biologi hvis man omtaler Darwins teori som Darwins lov. For det ikke en lov. Altså faktisk det en teori, en vitenskapelig teori, men veldig mye av det vi går rundt omkring og mener og tror, det jo nettopp basert på det som I streng vitenskapelig forstand må kunne kalles teorier. Derimot så det jo klart at når vi snakker om den pythagoreske læresetning, altså at produktet av de to katetene lik hypotenusen, ja. Det noe som også Sokrates sa jo at selv en slave kunne bevise denne pythagoreske læresetning fordi at vi utstyrt med den samme fornuft. Så jeg mener, geometriske, aritmetiske og så videre forhold, det er en annen form for viten enn en fysikalsk viten, altså av typen Darwins teori. Jeg overbevist om jo mer jeg leser astrofysikk, og jeg leser mer og mer astrofysikk og mindre filosofi, fordi de store filosofiske, ontologiske spørsmål diskuteres I dag mindre og mindre blant filosofer og mer innen naturvitenskap. Descartes klassiske dualistiske problemstilling, hva det som skjer når armen min ligger der, og jeg bestemmer meg for å løfte den, og så løfter det seg. Hva det for noe? Det et spørsmål som jeg synes filosofisk innmari interessant, men I dag diskuterer jeg det hele med en nevrolog, jeg diskuterer det med en filosof. Og noe av det jeg mest stolt over å ha skrevet, det faktisk et